Det kan jeg godt, for det er et meget viktig spørgsmål rent liturgisk og ikke minst også økumenisk. For det som dette spørgsmål går tilbage til, er jo noget som Luther tog tak i med stor styrke under reformationen. Fordi en del av det som var katolsk teologi under reformationen var at man lærte at nadværen, det var et offer som blev frembåret af præsten. Og ordinationen i den katolske kirke er at man ordineres til at få en fullmakt til at bære frem nadværens offer. Og i nadværen så offrer præsten Kristi legeme og blod på ny til Gud. Den gamle formuleringen i katolsk teologi var at dette var et offer for levende og døde, nemlig at også de døde, det vil si de som var i kjærsilden, skulle få ettergitt sine synder. Og da ble det i katolsk tenkning helt avgjørende at man sang «Du Guds lam som bærer verdens synd». Fordi poenget var at ikke all synd var båret på korset på Golgata. Det er synd som bæres på ny og sones på ny gjennom nadverdens offer som presten bærer frem. Dette er jo noe Luther reagerer med voldsom kraft imot, fordi han sier med Nye Testamentet, dette er jo en fornektelse av at Jesu død gjelder en gang for alle, og gjelder for all synd. Og derfor har det i luthersk teologi alltid vært slik at man har sunget «Du som bar all verdens synd». Døperen Johannes sier når han peker på Jesus, så sier han «Se det Guds lam som bærer verdens synd». Det kan han si for han lever som Jesus samtidig. Men vi som lever i dag, vi ser tilbake på et offer som er fullbrakt, som er fullbyrdet, som er avsluttet. En gang for alle har han båret alle synder. Det skjer ikke om igjen, det skal ikke suppleres, hverken av noen prest eller noe som helst annet, det er fullkomment tilstrekkelig. Så derfor så vil og må det være slik, hvis vi skal tenke rett rent liturgisk, at vi synger «Du som bar all verdens synd». I den norske kirke har man av økumeniske hensyn for å ha noe mer felles liturgi til det man har innenfor katolsk, blant annet, sammenheng, innført presensformen og sier «du som bærer». Men det er altså noe som er uhyre problematisk, rent teologisk, å gjøre i dag. Og det henger sammen med denne fundamentale skillelinjen som altså var mellom luthersk og katolsk tenkning, og som Luther setter fingeren på under reformasjonen. Det er jo et hovedpoeng i dette at all liturgi, det er alltid uttrykk for teologi. Liturgien vil alltid, hvis den har et meget bestemt teologisk læreinnhold, og hvis man begynner å rote med liturgien, så risikerer du også å rote med ganske mange andre ting. Derfor er liturgien noe som er uhyre avgjørende å være nøye med.